Det er fugler her òg. Holy shit. Der er Breeze Ellen V3, jo. Mhm. Er det? I know! Ligner det? Jeg har ikke spilt den før, så det er... Ligner pittelitt, ja. Sånn noen sånn hus og sånt. Hva veier vi? Rett bak her, opp fjellet. Ja. Hva, jeg går for skissene først, så liksom, det er godt å vite. Ok. Ja! Jeg savner spritknappen! For jeg har ikke brukt det så veldig mye. Å, jeg fikk en TNT. Vi er i trygge. Og blingbukser. Hva mer kan vi trenge? Parkour-tid! To av mine tre yndlingsting. Fuck. Ja, det ligner jo litt på Breeze Island, bortsett fra det er ikke sånn fjell, og det er litt mer sand, og den parkeren her går ikke an, og... That's slow speed. Ok, tok du denne kisten? Ja. Har du fått noe XP? Nei. Ok, da tar jeg disse to. Jeg er egoist, selv om det blir rødt ut av begge to. Yes, men det er trist. Yes, du gikk rett forbi kisten. Jeg har to kokt fisk. Åh, her er vi noen! Shit. Vi tar de. Jeg har et apple jeg kan stå med, og en TNT jeg kan sprenge dem med, så... Take him! Men du har våpen, sant? Jeg så du holdt et våpen i sted, sant? Ja, 3 øks. Sant? Kom hit, little bitch. Ok, han løper. Det var ikke veldig snill sagt. Fuck him! Fuck him, men... Det bør være noe her oppe, det er det. Hostis? Seriøst, det er bare 2 troner med folk på. Åh! Åh! Det er noen her! Han drepte meg! Ok. Det... Ja, jeg ser det. Åh, jeg vet det. My god. Er det en ting på denne mappen så du finner sånn overalt? Bare pass på, det er noen i nærheten med våpenet mitt. Enda med hvete, holy shit. I'm rich, bitch. Enda med fisk, holy shit. Ah, jeg snår våpen. Jeg ser et navn. Hva våpen hadde du? Jeg hadde 3 øks. Hvor var det jeg så det navnet? Så et navn her. Tror jeg. Kanskje jeg bare ble inn. De går ned mot stranda. De er sånn nede med stranda. Hvis du går andre veien, den veien, ja. Den veien, 2 gutter. Ja. Er de langt der borte? Nei, ser de. Holy shit, de er 2 stykk. Ja, det er 2. YOLO! Åh, det er SESFORD! Oi. Vi prøver en gang til. Nemo? Han hadde fuckings Nemo! Kanskje det var derfor? Har Nemo sånn her... superpowers? Jeg vet ikke. Nemo er en fisk, så ja, jeg tror det. Ja vel. Se hva som er bakom deg. Dun. What the? Vi går til den først. Ok. Yay! Får vi også gjøre parkour. Siborgia Socks! Men X. Wow. Socks! Hva faen? Sokker? Wow. Blada, lol. Sticky fire. Oh my god, det er bare 2 non-premium igjen. God damn. Rasist. Jeg vet ikke hva det hadde noe med rasist å gjøre, men rasist. Åh, dot-parkour, da. Du feiler. Jeg greide det. Du suger. Jeg er best. Taper. Unnskyld, jeg mente det ikke. Jeg begynner å lure på om det virkelig var smart at begge to gikk samme vei, plass, sted. Hva er det der for noe? Det er ingenting her. Jo, jeg kan hoppe bort der, men det er sånn at jeg trikker opp. Oh my god. Det skal gå an. Jeg har gjort det før, tror jeg. Gjort hva da før? Hoppet rundt et sånt her hjørne. Åja. Jeg kan sjekke ut disse områdene. Seriøst var det ingen steder å gå her. Jeg skal gjøre dette til et sted vi kan gå noe sted fra. Jeg vet ikke. Åh, good job! Hva ler du av? Nei, ingenting. Jeg får ikke det til. Kaktus, spis meg. Hva faen? Jeg er immun når jeg er oppe på dette treet. Jeg vet ikke hvor du er lenger. Jeg er oppe på den fjellsiden. Åja, det her er død i sted jo. Og du også døde. Åh, herregud, jeg trodde det var personen rett foran meg, men også var det en ku! Die, you motherfucker! Ikke barn, Grace, det er barn som ser på. Jeg har noe å gi deg! Oh my god! Strippe i bukser. Jeg fant også strippe bukser. Ja, jeg trodde det var det du skulle gi til meg. Nei. Dumming. Åh! Åh! Vent. Det stikker fire, så har vi ut denne mappen. Grace, jeg dør. Vet du hva? Hvor er du? Er det mulig, Grace? Vi suger. Det er fordi det er en nytt map. Ja, men... Vi vet nesten ikke hvor shit er, må du huske. Ja, men... Skal vi hoppe? Nei, jeg kan se på deg, det går fint. Aha. Let's begin. Jeg krasjer i noe. Åh, motherfucker! Kom hit! Jeg krasjer i noe igjen, seriøst. Kom hit, ditt jævla dritt! Se bak deg! Jeg tror ikke jeg har noen bak deg, bare glem det. Skadet bare seg selv, det er bra. Eller ble du skadet, kanskje? Ble det noe time, eller? Fuck off! Oh my god, her kan du gjemme deg opp i vannet. Jeg driter deg om du slås. Døde du? Ja. Vi fikk ikke se det engang. Vi suger, vi spiller aldri Survival Games igjen, og så stopper vi med YouTube, og så, ja. Så ha det bra, det her var siste episode av alt, nå kan dere unsubscribe, og det her. Jeg blir fortsatt i Survival Games. Nei. Fuck off. Jo. Hva? Takk for at du så på. Oi. Jeg trodde solen var rundt. Bare glem det, det var månen. What the fuck? Trykk liker hvis dere likte, og ha det bra. Grace suger. Fuck off.